skam. Helt greit, ingen skam. Bente, hvordan var dette? Det føltes helt fantastisk. Det er en ordentlig lettelse å få sagt det. Der ser dere hvordan det er når skammen endelig slipper taket. Greta, har du lyst til å si noe til oss i dag? Jeg orker rett og slett ikke barnebarna mine. De er så kravstore. Uansett hva jeg gjør for dem, så er ikke det bra nok. Så når de da spør om jeg vil være barnevakt, så sier jeg nei. Ingen skam. Helt greit. Ingen skam. Benke, har du noe du vil dele med oss i dag? Ja, jeg har faktisk det. Jeg sliter fremdeles med det bruddet mellom Lena, datteren min, og Morten. Jo, men altså, fordi Morten og jeg hadde en helt spesiell kontakt. Han var liksom den sønnen jeg aldri fikk, da. Og den nye kjæresten hans, Anne Mone, hun er praktfull. Så nå har de invitert meg på restaurant på Hovedøya. Du har ikke sagt ja til det. Ingen skam. Helt greit. Ingen skam. Går det bedre nå, Vicky? Ja, mye bedre. Tusen takk. Ja, veldig takk. Hva med deg, Lena? Nei, jeg har ingenting å si til Sara. Nei, skammen den treffer oss alle ulikt, vet du. Det er ingenting som plager deg, som ligger og kverner og på en måte ikke kommer helt fram. Ja, så hvis jeg kan by på noe, så kan det kanskje være at jeg kan fortelle en liten historie fra i natt. Jeg møtte en mann i går kveld, eller en gutt egentlig, for jeg er jo selv over 40, og så møtte jeg en ute på byen, han var 25. Det ble rett og slett hanky-panky hyolabais, for å, ja, altså, opp etter vegger og nedover trapper, og vi holdt det gående, liksom, hele natt. Og likevel våknet jeg med litt sånn uggen følelse, det kan jo ha vært fyllangst, men ja, uansett så er jeg enig med dere. Hvorfor skal man skamme seg over sånn? Altså, Gud sender folk gaver. I denne gang så kommer den gaven i form av en ung, deilig guttekropp. Ja. Nei, da tar vi en kaffepause. Skulle vi ikke? Nei.